Her en annen spørsmålstype. Her skal du sortere sommerfuglens livssyklus i rett rekkefølge. Ordne dem i rett rekkefølge. Hva starter de med? Og, 1, 2, 3, 4. Og denne spørsmålstypen ligner jo litt på en av de enkle spørsmålstypene. Men den kalles da for ordering. Så vi kopierer det der. Så ordering betyr jo sortering på engelsk, så vi går inn og lager et nytt spørsmål. Skal vi oversette det spørsmålet til norsk? Egg. Caterpillar, det er larve. Kunne ha det ABC også, hvis det er for tall. Ikke Lars, men larve. Og chrysalis, det er det samme som puppe. Butterfly er sommerfugl. Ordne, nei, sett de ulike stadiene i en sommerfugls livssyklus i riktig rekkefølge. Og der har jeg litt lyst til å ha et bilde av en butterfly. Kan jeg ta den admiral, eller monark som er full. Bjør adressen, sett den inn der. Håper den virker. Sånn, den er grei. Så kan vi forhåndsvise det, og så vise hvordan det ser ut. Det er viktig at du skriver tegnene riktig for å få det til å virke. Det enkleste har jeg funnet ut, det er å bare gå inn i hjelpen der, og så bare kopiere teksten, og så endre den om til det du vil bruke. Så du ikke glemmer, du lett å glemme de stikkordene fra gang til gang. Hvis du har oppe de vinduene for hvordan spørsmålene skal fylles ut, så er det bare å kopiere, og da vil det lettere bli riktig det du gjør. Så her er som forhåndsvisning av sommerfugloppgaven. Det ligner jo litt på den linking-saken. Det første stadiet er egg-stadiet. Få det bort til valget, så trykk du på streken. Det neste stadiet er larve. Så blir den til en puppe, og til slutt blir den en sommerfugl. Spørsmålet er riktig besvart.